Når vi i dag markerer at det er 70 år siden norske kvinner og menn fikk friheten tilbake etter 5 års okkupasjon, vil jeg minne om at for mange ble dette starten på et liv i fortielse om de 5 vonde årene. Den gang trodde man at det var best å prøve å glemme og bare se fremover. Men for mange førte det til at resten av livet ble preget av det vonde. Jeg vil i dag snakke om en annen form for okkupasjon. Jeg tenker på barn, kvinner og menn utsatt for vold og seksuelle overgrep. Gjennom hemmelighold blir denne invaderingen til en langvarig okkupasjon av et annet menneskes liv. Skader som langt overgår de fysiske skadene etter overgrepene. Frykten og angsten, den kontinuerlige alarmberedskapen, den får dramatiske følger for livskvaliteten. Større åpenhet om krenkelser kan redusere skam, tabu og hemmelighold. Dette har Redd Barna på en prisverdig måte satt fokus på i kampanjen «Jeg er her». I snitt går det 17,5 år fra man blir utsatt for et overgrep til man våger å fortelle om det. På den tiden rekker overgrepet å få et fast tak om både kropp og sinn. Gjennom kampanjen vil Redd Barna få oss voksne til å melde fra om overgrep mot barn, slik at barna kan få hjelp tidlig. Ny kunnskap viser en tydelig sammenheng mellom det å leve med en overgrepserfaring og det som vi til nå har kalt for livsstilssykdommer. Ubearbeidete traumer er et stort folkehelseproblem og gir både uførhet og forkortet levealder. I møte med helsevesenet blir ikke traumene oppdaget fordi ingen kommer på å spørre pasientene etter sånne erfaringer. Hvis man får god og langvarig hjelp til å bearbeide traumene, kan man forsone seg med det som man har vært utsatt for, og bli kvitt mange helseplager. Det ser vi blant annet hos innvandrere som kommer til Norge med krigstraumer, når de får tilstrekkelig hjelp av profesjonelle. Det handler om å bli møtt og tatt på alvor med det en har opplevd. Og det er viktig at politiet får tilstrekkelig med ressurser til å etterforske overgrep, og gjøre det en kan for å få domfellelse. Sånn at selv om saken blir henlagt, så vil de utsatt oppleve at politi og rettsvesen har gjort så godt de kan. Kampanjen Rød Knapp mot vold mot kvinner har sammenfattet det som trengs i 4 punkter. Mer forskning, mer forebygging, mer fokus på utsatts rettigheter og flere hjelptilbud.